35. 35. På flyplassen. På flyplassen. Jeg vil bestille en flytur til Aten. Jeg vil bestille en flytur til Aten. Er det direkte fly? Er det direkte fly? Jeg ønsker en vindusplass, ikke røyker, takk. Jeg ønsker en vindusplass, ikke røyker, takk. Jeg ønsker å bekrefte bestillingen min. Jeg ønsker å bekrefte bestillingen min. Jeg ønsker å kansellere bestillingen min. Jeg ønsker å kansellere bestillingen min. Jeg ønsker å endre bestillingen min. Jeg ønsker å endre bestillingen min. Når går neste fly til Roma? Når går neste fly til Roma? Har dere to ledige plasser? Har dere to ledige plasser? Nei, vi har bare én ledig plass. Nei, vi har bare én ledig plass. Når lander vi? Når lander vi? Når er vi fremme? Når er vi fremme? Når går det buss til sentrum? Når går det buss til sentrum? Er dette din koffert? Er dette din koffert? Er dette din veske? Er dette din veske? Er dette din bagasje? Er dette din bagasje? Hvor mye bagasje kan jeg ta med? Hvor mye bagasje kan jeg ta med? 20 kilo. 20 kilo. Hva? Bare 20 kilo? Hva? Bare 20 kilo?